Du var død. Eller vi trodde du var død. Hæ? Ja, det var nogle joggere som fandt dig ud på åkeren med den gamle loven, og så ringte de politiet, og politiet ringte os. Vi fik dem med på retsen, og der vakna vi på Brunsjålskole. Ja, altså, vi må bare få lov at beklage hele denne situation. Til vårt forsvar så så du veldig død. Du vet den dagen jeg våkna på obduksjonsbordet? Etter det har jeg ikke kunnet sove på nettene. Som at sansene mine har blitt helt annerledes. Jeg kan høre folks puls, liksom. Se med øynene ditt. Hæ? At du ikke er det du tror du er. Det klager en storm om ditt høstlige hus. Foregår noe jævlig skummelt her, altså. Judith mistenker deg for alt som har foregått her på Skarnes den siste tida. Og hun vet ikke halvparten engang. Det er bare noe med sånne nærdørende opplevelser. Som får deg til å tenke da, på hva du har og ikke har her i livet. Sånn jobb og familie, venner, dødsfiender, den type ting. Jeg skulle nesten ønske at du var morderløs på Skarnes, ass. Da hadde dere hatt noe å gjøre, i hvert fall. Topp.